Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. Jeg har fått en challenge av min far. Pappa har valgt 5 antrekk fra sitt klesskap, som jeg skal prøve å sette sammen i en outfit. Det blir veldig spennende, for jeg er ikke så veldig flink på mote i utgangspunktet, så det å i det hele tatt finne et antrekk hver dag er vanskelig. Nå, først så skal jeg vise dere alle de fem antrekkene som pappa har valgt til meg. De ligger i en haug på sofaen mine. Skal vise en for en. Ok, første klesfarge er den skjorta. Det er selvfølgelig mye alt for stor for meg, men så er det denne her, vesten her, og så er det denne shortsen her, og så denne her blå skjorten med ærmer, og så siste ting, den ullgenseren her. Og alle disse plaggene her skal jeg sette sammen med mine egne klær for å få et kult antrekk. Målet med det skal være at det skal være et antrekk som jeg kunne ha gått med in public. Første plagg. Det var kanskje en dårlig idé å ha kamera inni klesskapet. Så det må liksom gå bak sånn for å få dere klærne mine. Dette er jo liksom sommerlig skjorte. Jeg tror det er mer liksom festaktig enn formell. Ok, jeg kunne hatt det som en kjole. Dette er sånn som drakt du har på sykehuset. Hei, jeg er nettopp operert. En tunika. Går dette her? Eller burde jeg hatt en shorts? Eller går det greit? Eller ser det bra ut med skjort? Hva synes dere? Skriv i kommentarfeltet. Jeg vet ikke. Jeg har litt mixed feelings. Og jeg burde hatt en hatt. Hva synes dere om dette her da? Det kunne gått ut som det er på stranden. Aktig er litt skittende. Jeg er ikke 100% fornøyd, men jeg tror det er det beste jeg får til. Ok, så neste klesplagg, denne veldig kule vesten her. Jeg tror utfordringen med denne vesten her er at den kommer til å liksom henge så lavt nede på meg. Denne er perfekt. By the way, denne her fikk jeg faktisk fra mamma. Jeans. Jeg burde hatt dette her også. En cowboyhatt. Men jeg har ikke cowboyhatt. Den er alt for stor. Men dette her ser jo ikke... Det ser meg ut som en badedrakt. Jeg ser ut som en superhelt. Hva synes dere om dette her? Kunne dere gått med det her? Så bretter han opp sånn da, kanskje? Nei. Skjerf. Ja vel, da var det feil på denne her, for denne er alt for stor. Den passer ikke for meg. Neste plagg er denne shortsen. Noe sier om at denne her kommer til å se litt rar ut på meg. Det ser jo egentlig mer ut som et skjørt på meg. Enn en short. Nei. Ja, det gjorde ikke. Nei, jeg vet ikke. Hva synes du om dette? Hva tenker dere om det? Ok, så dette er i hvert fall dette antrekket med den shortsen. Dette her kunne egentlig bare vært en tunika. Skal vi se oss ferdig sånn her? Jeg prøver å sette sånn med denne buksa her. Men jeg tror ikke... Nei. Jeg får bare se hvordan det... Altså, jeg har jo ikke noe annet enn jeans som hadde passet. Nå har det dannet seg litt av en haug her på sofaen, altså. Dette her da, med jeans, igjen. Alt passer jo bra med jeans da. Det får bli sånn som det her.
Og nå har vi blitt skikkelig elektrisk. Siste antrekk. Denne skjorta. Denne kan jeg bruke som et tunikkatt. Nå skal det være det som jeg kan gå på jobb med. Don't talk to me, I'm too busy right now. Dette var fancy greier, altså. Hva synes dere om dette antrekket? Ok, så jeg har ikke valgt noen sko, altså, fordi jeg gidder ikke å ha på sko. Og så har jeg ikke så veldig mange sko heller. Og så er jeg inne, og så kan jeg ikke bruke sko inne. Da blir det gulv og skitten. Det gidder jeg ikke. Ok, takk for at dere så på denne videoen her. Tusen takk. Lik, kommenter, abonner. Ha det. Ses.